God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik Norovino, og det er utrolig, utrolig hyggelig å ha deg her. Ditt perspektiv når du ser på videoen her nå, som jeg har brukt veldig, veldig lang tid på å redigere, er helt annerledes fra det det virkelig er. Altså, hvis du ser her nå på GoPro'en min nå, så har jeg en svær softbox der, jeg har en svær softbox der. Jeg har mikrofonen min, som er bare klint rett i trinnet til dere. Jeg har Fortnite-game her, jeg har lyden som jeg tar opp, jeg har previewet her. Høytalere, altså, basically, det her er hele settet mitt, som dere ser her nå med da GoPro'en min. I hvert fall, dere tar å kjenne meg. Jeg bruker å ha de mest intense startene som finnes, og det skal jeg ta og gjøre ved å dra til Salty Springs. Battlebussen dro rett overfor, så jeg forventer at det kommer en god del folk her også. Altså, når de har bedre landing av meg, så absolutt, jeg har dem fullt mulig, men i alle fall, jeg skal kapere meg et bra våpen og begynne å ta ut folk med en eneste gang. Altså, det er ikke det, på en måte, det jeg vanligvis gjør, men det er sånn som jeg liker å spille i alle fall, noe som er mye på en måte begynte å bli bedre, fått det selvtid til å spille her, og det har jeg virkelig ikke hatt før. Altså, folk skyter jo rakettfart og ble så insane mye bedre enn mest på utrolig kort tid så fort Battleground og Creative kom. Jeg er faktisk litt sneaky. Jeg går bak her og ødelegger den trærne her for å få den ekstra, den lille prikken over i en med Mats, som jeg bør ha, som jeg rett og slett regner med at jeg kommer til å få bruk for også. Så da gjør vi sånn, enkelt og greit, hoppe opp på taket, og så skaffer vi oss et lite fugleperspektiv over hvor alle folk egentlig er. Så skal vi se, der har vi i hvert fall en liten luring. Det som jeg skal prøve å unngå her, det er å bli third party, ja. Det er rett og slett, det er alt jeg skal ta og unngå. Og det vet jeg kommer til å skje før eller siden, spesielt til salt, ass. Se her, ja. Altså, jeg vil gjerne være den som third party. Selv om jeg ikke liker å bli det selv, så kommer jeg til å gjøre det, ass. Skal vi se, å, nå er det full fest her. Hvorfor ikke jeg invitert til festen her, da? Hæ? Hvorfor ikke jeg invitert til festen her? Å, ikke den er dritt, da. Hei, fikk den ut. Nydelig. Jeg er sånn nummer to. Ok, bedre opp, bedre opp, bedre opp. Jeg fikk en god del bedre ting, men jeg hadde ikke tida heller til å bruke den på å få tak i noe bedre stash. Da hittet jeg. Skal vi se, er en på V, eller? En på V, er vi kompisen med på V? Eller ikke det? What? Den her var ikke min, nei. Hva er det da? Skal jeg bruke seriøst hele fighten her på bare ta avtale? Thank you very much. Endelig fikk jeg ta den ut. Fy flate for en lang og intensiv fight det der var. Altså, jeg var jo ikke rustet for et sekund heller. Ok, jeg tok meg alle for en fiskesang, og det var veldig, veldig strategisk at jeg gjorde. For at jeg trenger slurfishes, folkens. Jeg trenger også floppers, for det er jeg virkelig avhengig av nå. Altså, det var liksom den eneste utvinnen. Så vi hadde medkittet. Det kommer til å sikre meg hvis jeg trenger det. Hvis jeg blir skuttet, for eksempel to ganger med en AR, i alle fall bakfra. Men ellers, utover det, så er jeg faktisk avhengig av å få en slurfish, ass. Jeg er det. Zonen kom veldig, veldig langt opp. Det kan vi ta oss redde oss inn med å bruke en båt. Det er i hvert fall det som er bruk en båt, eller bruk generelt vannet, egentlig. Ok, my man, fishing spots, gi meg the good shit, gi meg the good shit. Hvorfor gir du meg en sånn enn den her? Hvorfor gjør du det? Ok, la oss da få bruke den rotationen vi har, og det er da å ha selvfølgelig eller bruke den der båten. Jeg er så ekstremt flink med å faktisk bli truffet når jeg faktisk styrer en båt, og det er noe med det. Jeg aner faktisk ikke hva det er med det, men jeg er bare verdensmester å bli det. Skal vi se, størrelse da, sløp fishes, kompis. Eii, en flopper, ikke en slurfish, han kompis. Men det går fint. Vi overlever. Altså, den nye metaen, det er jo å bruke fisk, folkens. Det er jo det som er den nye metaen. Men... det er jo ikke noe fisk i vannet, jo. Hvorfor? Fortnite, Epic Games, kom igjen da! Hvor er fiskene i vannet når jeg trenger dem, hæ? Kom igjen, la oss få tre floppers nå på røde rappen. La oss ta hele fire flyet i en smekk. Der, ja. Der, ja. Kom igjen, siste nå, så blir jeg happy. Siste nå, så er jeg veldig happy nå. Ja da, ok, i alle fall. Bedre ingenting. Jeg sparer på den der. Oh, shit.
You think you got away, man. You think you got away. That ain't happening, bro. Altså, du har jo vært i fight, kompis. Du har vært i fight. Har vi møtt, tre? Nei, ok. Vi snakker litt her nå. Hvor mange har du? Du har en. Sparer vi den, eller? Sparer vi den? Jeg sparer ikke den. Med en gang hvis du ser med en person, så er jeg av med en gang, ass. Da er jeg av med en gang. Skyten der. Ok, vær sånn at den traff. Vær sånn at den traff. Jeg er litt lyst til førerparten der. Jeg har litt lyst til førerparten der, altså. Det har jeg. Treff det kritiske, treff hjertet. Oi, hva så skjer der nå? Der da. Ok, det var sånn det skulle gå, ja. Ok, sorry. Altså, jeg hadde veldig lyst til å third-party dere, ass. Jeg hadde det, virkelig. Det som stod høyest opp på ønskelista mi, var faktisk å third-party dere. Men nå kommer det flere folk. Og da begynner jeg å bli litt skeptisk. Da ønsker jeg å dra vekk, ass. Ok, jeg har floppers. Jeg prøver å få bevege meg noe strategisk. Bruker dem. Wow. Ok, bra spilt, veldig bra spilt. Kledse deg. Kledse deg, nå er vi halvt minutter igjen, kompis. Problemet her er at denne er en shotgun som er mye mer farlig enn den. Woohoo! Let's freaking get it. Jeg regner med at det kommer til å dø en god del folk nå. Det gjør jeg virkelig. Vær så sikker at ingenting her går feil i recordingen min eller noe som helst. For dette vil jeg ha med. Dette er faktisk gull verdt. Dette er veldig, veldig spennende. Jeg digger matchen her bare mer og mer, ass. Jeg gjør det virkelig. Hæ? For fanget dere tryhardet min på film. Er ikke det fantastisk, folkens? Er ikke det fantastisk? Jeg har faktisk veldig bra lovet, og det er jeg veldig glad for også. Men jeg synes at det ikke er en dust som tar der. 2, 3, 8. Vi har faktisk veldig mye mats når det kommer til det stykket der også. Jeg burde ta og cappe high ground. Det er faktisk det smarteste jeg kan ta og gjøre nå. Jeg er ganske cravings på mats også. Det skal jeg ærlig innrømme egentlig. For at jeg tør egentlig ikke å ha lite mats når jeg går inn i en game in-game. Altså, det gjør ikke jeg, for jeg kommer til å bruke så mye på dette løsningen. Jeg føler i hvert fall at behovet er veldig, veldig stort, i hvert fall spesielt da. Ok, vi har litt annet her også. Ok, zone inn dit. Ok. Ok. Jeg er ganske farlig egentlig når det kommer til stykket. Det er virkelig. Der har vi i alle fall en luring på andre siden. Går helt fint. Vi har noen som har bygget seg base. TB tilbake til den gamle season, ass. Det er virkelig. Hoppa ned. Wow!
What? Nei! What? Hæ? Kødder du? Hæ? Plasset ikke jeg uten, eller? What? Er du seriøst, eller? Godt spilt! Tusen takk for å se på videoen her. Jeg håper virkelig at du digger den. Hvis du ønsker en T-video hvor jeg spiller med GoPro, husk å legge en stor kommentar. Husk å legge en stor. Husk å legge igjen en stor tommel opp, og husk å kommentere i kommentarfeltet. Nordavind, jeg ønsker en video til hvor du spiller med GoPro. Ta så abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det før, og så snakkes vi. Ha det godt. Vent da, en sånn dobbel, ok? Kabam, kabam.